Hei sann! Denne helgen er vi i Romsdalsfjorden. Vi har tatt turen over fra Østlandet for å fiske sei. Ja. Vi har planlagt den turen her i sikkert et halvt år nå, for å teste de nye Daiwa Saltist Hyper SJ-stengene. Slow pitch jigging. Ja, slow pitch jigging. Vi tok turen over fra Østlandet torsdag ettermiddag, kjørte Gudbrandsdalen og ned mot Åndalsnes og ut til Vestnes derfra. Vi tok inn på hotell denne helgen. Vestnes Fjordhotell, kjempekoselig og fint hotell som kan anbefales på det varmeste. Bra fasiliteter med marina og båtramp og lettvint. Ja. Kort avstand fra hotellet og... Vi sjøsatte båten på fredagsmorgen, rigget opp, gjorde oss klare, og så stoppet motoren rett utenfor havna. Så dessverre så gikk store deler av fredagen til å feilsøke. Vi visste at det var forurenset bensin som var årsaken. Men vi kom oss ut på ettermiddagen. Tørte ikke kjøre så fryktelig langt da, før vi visste at alt var i orden, men vi la oss ut ved Tautra og fisket litt, og fikk opp litt fisk der. Der er første fisken på slow pitch jig. Herlig. Det var skikkelig gøy, altså. Skikkelig gøy. Mye små fisk. Og en fryktelig moro. Det er kjempegøy da. Tenk deg det blir noe klippe på noe ordentlig. Da blir dette heftig. Kjørte videre til Julsfjorden, og Dag, du fikk noen helt ålreite langer. Og vi fikk en del mindre sei, og jeg fikk en ganske ålreit sei. Nå begynner vi å snakke. Det er det taket da. Ja, det var utrolig gøy altså. Den smalt på nedslippet, halvveis ned på ca. 50 meter, pang! Og vi fikk testet utstyret. Kommet i gang, kjent litt på teknikk og følelse. Ja, og det må jeg jo si, det er ikke helt lett sånn i starten. Det er teknisk fiske. Det skal klaffe litt, du skal pitche, og du skal gjerne ha en tørning for hver gang du løfter opp jiggen med sveiva. Du kan fiske statisk også, selvfølgelig. Uvant, hvis du ikke er vant til å fiske for mye med høyre sveiv, så tenker du kanskje at du ville gjerne sveiva med venstre. Men etter en kveld og en økt, så begynte det egentlig å sitte ganske greit. Ja. Så kom lørdagen, og vi startet dagen med matforgiftning. Ja, knalla til med skikkelig matforgiftning natt til lørdag. Ikke noe veldig stas, så lørdagen for min del, den gikk med i senga. Det skulle gjerne vært foruten, kjenner jeg. Ja, Du kom deg ordentlig utpå da. Fikk en skikkelig fiskedag på lørdag. Ja, vi fant ut at vi får bare knalle til å gjøre det beste vi kan, så jeg dro ut på solotur på lørdagen og fiska, og fikk filmet en del. Slow pitch jigging er nok et konsept som er kanskje litt ukjent for mange. Det er en teknikk som har sin opprinnelse i Japan. Startet vel der for kanskje 10-15 år siden. Den har nå bredt seg og blitt kjempepopulær i Australia og New Zealand, og også i USA, særlig langs Florida-kysten. Og konseptet, det går rett og slett ut på å fiske med metalljigger. Disse jiggene, de kan på mange måter ligne litt på en speedjigg. Forskjellen er at disse jiggene er asymmetriske. Det vil si at de er ovale på ene siden, og så er de gjerne flate eller delvis konkave på andre siden. Og de er laget, i motsetning til speedjigger, så er disse laget for å fiskes sakte. Og teknikken, den går rett og slett ut på at du pitcher med stanga, flikker jiggen opp,
Og når den har blitt flikket opp, så vil den legge seg på siden, og så vil den woble, kan du si, nedover som en skadet byttefisk. Slow pitch jigging veldig allsidig. Du kan fiske grunt, og du kan fiske ganske så dypt, helt ned til 200-400 meter om du vil. Funker omtrent på alt som av fiskearter som normalt predatorer. Vi har testet det nå her i Romsdalsfjorden kun for seg, men jeg har planer om å bruke dette her i Skagerrak til lange og brosme blant annet, og gleder meg skikkelig til å teste ut det. Saltist Hyper SJ-stengene som tilgjengelig i Skandinavia, de kommer i PE2, PE3 og PE4, altså 3 ulike klasser for både tradisjonell baitcaster-stenger og du får haspelstenger. Stengene, de gjerne ganske korte. Denne her vel 188 cm lang. De tynne og har en aksjon som ganske ulik andre stenger. De veldig bøyelige, men samtidig så kan du løfte ganske stor fisk med disse her. Der sitter den! Åh! Jeg tror vi finner i Storseien. Disse stengene tåler ganske mye, men det viktig å ikke highsticke. Altså ikke løfte stanga mer enn cirka sånn som jeg holder den nå. Så la snella gjøre jobben med vinsjinga. Ikke falle for fristelsen for å pumpe og løfte stanga høyt. Utover det så tåler stengene rimelig mye. Utrolig morsomme å fiske med. Et stykk storsei fra Romsdalsfjorden, tatt på slowjig. Veldig gøy. Jeg tenkte også jeg skulle si litt om hvordan jeg har rigget denne slowpitch-komboen her. Det viktig når du skal drive med slowpitch jigging å gå ned så mye på diameter på stena som mulig. Du bruker selvfølgelig braid. Jeg har valgt å gå ned til 0,18. Du kan gå ned til 0,16 og 0,14 for den saks skyld hvis du tør. Men i og med at jeg ganske ny med dette her, så tenkte jeg at 0,18, det får duge. For å mestre denne teknikken, så det en nøkkelfaktor at du klarer å holde sena di loddrett under båten. Begynner jiggen å drifte opp på siden eller utover, så klarer du ikke få til den flikkinga av jiggen og den wobblinga som viktig for at dette skal funke. Og der tynn diameter på braiden veldig viktig for å unngå drift i vannet. Braiden, den har jeg koblet til en monofortom. Kan du bruke fluorkarbon hvis du vil det. Jeg har valgt å bruke vanlig monofortom. 60 pund monofortom har jeg tatt på den her. Det tilsvarer for dette monomerket 0,60 mm. 0,60 ganske tynn for en fortom, men vi skal fiske spesifikt etter sei på denne turen, og da holder det rikelig. Møter du på litt mer tannete fisk som lange overosme for eksempel med den fortommen her, det risikosport. Da ville jeg gått opp til gjerne 1 millimeter fortom. Men igjen, fortommen bør gjenspeile jiggvekta du fisker med, og bruker du for tjukk fortom til en liten jigg, så dreper du noe av gangen i jiggen. Så det må du nesten prøve deg fram på. Nede ved selve jiggen så har jeg valgt å feste en kulelagersvivel til monofortommen, og til den så har jeg festet en splittring. Til splittringen så har jeg festet 2 kroker,
Og de sitter i en såkalt solid ring, som igjen er festet til splittringen. Det betyr at selve jiggen jeg bruker, den er ikke avhengig av oppsettet her. Så jeg kan ta av jiggen, som er festet til splittringen, uten å fjerne noe av det andre oppsettet, uten å fjerne krokene, og erstatte den med en annen tyngre eller lettere eller annen farge på jiggen hvis jeg vil. Så krokene har jeg på stanga hele tiden. Jiggene bare bytter jeg ut etter behov. Det er jo, som Atle var inne på, aksjonen i stanga er jo ikke laget for å kjøre fisk på, den er laget for å jigge med. Så når du kjører fisk, så er det jo snella som får kjørt seg. Du må ha en god brems. Det er også en fordel å ha snelle med ganske høy utveksling. Da er det lettere å kontrollere hvor mye du sveiver inn, og vi ligger på ca. 1 meter per turn. Det har funket fint. Så fisken kjøres jo i veldig stor grad på snella. Det er jo ingen rygg å kjøre fisk på. Holde stanga helst ikke så mye over 180 grader, altså vannrett posisjon når du kjører fisk. Det er greit. De tåler mye. De tåler å løfte litt, men dette er ikke stenger som er laget for å pumpe opp fisken, som kanskje mange er vant til. Snellene, vi har fisket mest med vanlige baitkastere eller vanlige avfiskesneller, men i størrelse, dette er en LD10 og det er en 15, Saltist 15. Så den størrelsesorden der er å anbefale, for når du fisker, så holder du gjerne snella med venstrehanda, sånn som det her, hvis du har en høyre sveivsnelle, eller høyrehanda hvis du har snella på venstre side. Så blir snella for stor, så kan det fort bli klumpete. Men igjen, det avhenger litt av hva du skal fiske etter. Skal du fiske på 300-400 meter, så trenger du litt større sneller. Det som tiltaler meg med dette er at du trenger ikke de største fiskene for å ha det skikkelig moro på fisketur. Får du sei på 2-3 kilo, så er jo det kjempegøy på så lett utstyr. Jeg har jo masse brems, jeg klarer helt fint å kjøre større fisk, men med den følelsen du får med så lett stangemne som det du har her, så er det jo virkelig gøy å kjøre mindre fisk også. Ja, vi har hatt det kjempegøy. Vi har slitt litt med å finne de helt store seiene, men vi har hatt det kjempegøy med mye og bitvillig sei. Ja, hva skal vi si? Det blir mer i Romsdalen. Det blir mer i Romsdalen. Fantastisk område. Veldig, veldig fint. Store dyp og grunner og... Det er jo akkurat like vilt under vann som det er over vann. Helt åpenbart. Så... Jeg synes det er veldig spennende område. Absolutt. Og det blir garantert mer slow-pitch-jigging. Det skal jeg love deg. Ja. Så med det så sier vi takk for oss fra Romsdalen for denne gangen. Sjekk ut Daiwa sine nye Saltist Hyper SJ Slowpitch stenger. Disse er ordentlig morsomme å fiske med. Vi ses!